Men bare si det at alle sammen ser, bare si det en gang, dere ser smashing ut hele gjengen i dag. Det var hett på den røde løperen. Men det var en gjeng som glimret med sitt fravær der, noen av de nominerte. Og det en gjeng som rett og slett har blitt skjermet for pressen helt siden de startet serien sin på NRK. De har vært som fabeldyr som kun har eksistert inne i skjermen. Men her på Gullruten så gjør de sin aller første offentlige opptreden. Smuglet inn bakveien for å dele ut første pris. Her jentene i Skam! Vi har fått æren å dele ut kvelds første pris, nemlig beste dokumentarserie. Selv så spiller vi alle i dramaserien Skam. Dramaserie, ikke dokumentarserie. Jeg ikke forelsket i William i virkeligheten. Jeg forelsket i William i virkeligheten. Siden dette første gang vi på TV som oss selv, tenkte vi at vi skulle benytte denne sjansen til å introdusere oss ordentlig. Lisa Teige heter jeg, 18 år, fra Bergen. Josefine Frida Pettersen, 19 år, fra Sigdal. Ulrikke Falk, 19 år, fra Oslo. Iben Meskini, 19 år, fra Ski. Ina Svenningdal heter jeg. Jeg 44 år, kommer fra Ila del Cano. Det ligger ute i Stillehavet, og der har jeg altså tre barn sammen med fire forskjellige menn, og jeg... De nominerte er... Og vinneren er... Petter Uteligger! Petter Uteligger er produsert...